vi er her fordi Thomas jobber så jævlig mye. Så nå får han 5 dager til å bare fokusere på sin familie. Det sånne jækla krefter. Du, det safe? Ja, ja, ja. Da vet du hva du gjør. Pappa! Er du ok? Ja. Bra. Når lavinen kom, så sprang du bort fra bordet. Nei, du gjorde det. Vi gjorde det virkelig ikke. Jo. Nei. Du tok din iPhone og dine skihansker og løp så fort du kunne bort fra meg og barna. Jeg deler ikke den opplevelse av det vi var med om. Så da, du kan ikke bare mumle. Så... Jeg er redd at vi skal skille! Se ut av lavinen slik at du kunne komme tilbake og grave dem opp. 1, 2, 3. Ah! Bra. Du gråter jo ikke på riktig. Nei, det kanskje jeg ikke gjør. Du er ikke. Ebba, kom. Jag undrar hur jag hade reagerat om du hade gjort så mot mig.